Dette video her, folkens, blir en liten, ikke life update, men en snakkevideo. Jeg måtte bare ta for kameraet og forklare litt. Jeg har fått en del siste spørsmål på privatmeldinger om jeg skal slutte med YouTube. Siden jeg har hatt pausen en måned og sånt, at ja. Og jeg har bestemt meg for å slutte. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg har ikke sagt noe andre eller noe, så jeg tenkte å forklare bittelitt hvorfor jeg skal slutte med YouTube for godt. Men i det siste, da har jeg tenkt lenge nå om vil jeg drive med det her, vil jeg ikke, eller om er det noe vits, er det noen gidder egentlig bryr seg av kanalen, men er det noen jeg til. Men at noen bryr seg helt sånn. Og i det siste så har jeg fått så mange kommentarer på YouTube-videoene mine, og det har gjort meg at jeg har fått litt motivasjon. Så jeg skal da slutte. Dette er veldig trist for meg, for jeg jobber drithardt med denne kanalen her. Men dessverre, noen ganger så går livet slutt. Og jeg bestemte meg bare for å jobbe med Instagram og sånt, enn YouTube. Så det kommer mest på IGTV med som ja, dere kjenner. Så jeg skal dessverre slutte. Og jeg skal ikke slette noen videoer mine, ikke det hele tatt, men jeg skal bare slette kanalen. Ikke slette kanalen min, Janne. Ikke legge noen videoer da, siden jeg skal slutte nå. Så ja, ha det, og jeg håper du likte kanalen min, og da må fortsatt abonnere på... Nei, jeg fortsatt ikke abonnere på kanalen, det er ikke noe vits. Men følg meg på Instagram. April snart! Jeg skal selvfølgelig ikke slutte med YouTube. Jeg tenkte det er 1. april i dag, det er på en torsdag, og jeg tenkte hvorfor ikke lure litt, for jeg har fått en del spørsmål om hvis jeg slutter med YouTube, og jeg tenkte, å ja, egentlig. Og så for et år siden så fikk jeg jo sånne kommentarer med private meldinger at jeg burde henge meg sammen fordi kanalen min suger baller. Men nei, jeg skal ikke slutte ut, jeg ville bare kødde litt med det på april snart, fordi... Det er litt som om jeg har fått mange forslag av venner, men jeg sluttet med YouTube, men jeg har tatt bare pause, og etter den pausen jeg tok nå i hele mars, så har jeg fått mer motivasjon til YouTube, jeg har fått mye kule ideer, jeg har tenkt på hva jeg fikk med kanalen her, og det jeg sa at jeg ville slutte med YouTube, og så kommer jeg jobbe med videre med Instagram. Jeg tenkte i år, så skal jeg prøve så godt jeg kan, at jeg skal legge så mye som mulig innlegg på min Instagram, være så aktiv som mulig på Instastories og sånt. Ja, det er egentlig det. Så jeg skal ikke slutte med YouTube for å synes for godt, for det jeg tror de fleste, de som kjenner meg veldig godt, hadde vært litt sånn overrasket over at jeg hadde sluttet med YouTube, og dere generelt. Og når jeg skulle ta pause, så fikk jeg så sykt bra tilbakemeldinger generelt. Og denne uka her, så ukesvlogger jeg, så da kommer det ukes vlogg neste uke, vel på onsdag eller noe sånt, fordi på søndag, folkens, denne videoen her ser det på torsdag, men på søndag så kommer det da favorittvideoer. Så etter denne videoen her så skal jeg få spilt inn denne videoen der, så det er bare glede seg til det. Det kommer veldig mye bra innom i april. I april så har jeg bursdag, så en gang siste uka april så står jeg og har en liten bursdag-vlogg der jeg vlogger hele uka med. Det blir altså uansett ukesvlogg, ikke sant, men dere skjønner. For jeg vlogget jo bursdag min i fjor, nå med korona og sånn, og det var faktisk veldig gøy, fordi da kan jeg se tilbake på hva jeg gjorde den bursdagen min. Og det er jo gøy. Og jeg vet ikke om jeg skal feire bursdag min, og jeg skulle feire planen min her da, før det er bursdag min første med vennen min, men vi får se hva som skjer med korona. Men hvis det ikke blir noe av det, så utsetter jeg helt til sommerferien første uke, sånn er det jeg trenger til. Eller etter noen dager til sommerferien, ikke sant. For da, ja, dere skjønner. Og jeg så noe kul i sommer også, som jeg tenkte ikke avfører helt ennå, fordi det tenkte jeg snakke om når det... At det er 110% som skjer akkurat. At det er 100% sikker at det skjer. Og da kommer jeg med sannsynlig til å forklare hvorfor vi skal gjøre det sånn her. For jeg vet at når jeg kommer til å gjøre det her, så kommer jeg sikkert til å få hat. Men jeg må bare forklare etterpå når det skjer. Når det skjer, så kommer jeg til å få hate dessverre, men sånn er livet noen ganger. Og så, jeg har stått ikke helt, for jeg skal lage en live update. Så trykker jeg, ja, sånn post. Jeg føler at den live update må jeg poste før ukesvloggen, tenker jeg. Så da kommer det med sannsynlig en ukesvlogg da på en lørdag eller noe sånt. For jeg vil poste da. Ja, vi får se. Så kommenter også under hva dere vil se på kanalen. Det setter jeg alltid stor pris på, for jeg har noen dager som jeg ikke har motivasjon til å lage videoer og sånt. Og da setter jeg også stor pris på, jeg får alltid så sykt mye motivasjon til YouTube og egentlig i sosiale medier når jeg får en kommentar på min Instagram
en melding på Instagram eller en kommentar i kommentarfeltet, eller om det bare sender meg en melding til meg. Jeg får ikke noen motivasjon. Så jeg blir alltid sett et stort pris på mine studerer. Jeg har målet for eksempel en hemmelig prosjekt som jeg fikk med i dag hele dag, og det gleder meg til å vise frem i veldig 1. juni, og det kommer vel hele sommerferien. Så det gleder meg veldig, veldig, veldig mye til. Så ja, dere burde glede dere. Husk å abonner på kanalen, jeg har vært veldig, veldig glad. Følg meg på Instagram og sånt. Og ta stort tommel opp, abonner, kommenter, like og hele pakka der. Og da snakkes vi igjen på søndag. Ha det!